Ståle Schultz. Jeg tenkte her å presentere litt rundt foto og video, basert på nettsider og streamet på YouTube. Jeg befinner meg normalt i Oslo og på Lysaker, og tar gjerne turer herfra i fylkene rundt, og vil nå gå litt gjennom synlighet og søkemotoroptimalisering opp imot denne video. Ja, det Ståle fra Nett fram tilbake her. Takk for tiden. Da har vi vært litt gjennom video og bilder og foto og søkemotoroptimalisering. Det selvsagt mye annet innhold som viktig med på permalink, H1, H2 og 3 og tagging og så videre. Så det bare å ta kontakt, så kan vi gå gjennom siden og ta en revisjon på siden og gi en tilbakemelding eller gjøre visse grep underveis etter avtale.